Vi her fordi Tomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Det sånne jækla krefter. Det safe? Ja, ja, ja. De vet hva de gjør. Pappa! Det er ingen farlig. Pappa! Det der kontrollerat. Pappa! Harry, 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 det er lugnt, det er lugnt. It was controlled, and then they are. They he got so scared that he ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Du kan inte bara mumla. Jag är rädd att vi ska skilja! Så ut av vinden slik at du kunne gå tilbake og grave dem opp. 1, 2, 3. Ah! Du gråter jo ikke på riktig.